Maria Stavang er en av våre aller ferskeste superstjerner, så vi har tatt jobben vår på alvor og spurt hennes flotte mann, Magnus Devold, om hvordan det er å bo med en artist. Hun synger jo mye hjemme, så det er deilig at hun nå får det ut i andre kanaler. Så jeg håper hun fortsetter med det her helt til hun en dag blir Norges største artist på ekte. Det som har imponert meg mest, tror jeg, er at hun danser koreografert dans med proffe dansere, og så ser det bra ut. Du spør alle gutter hva du syns om meg, sier alle jeg vil ligge med deg. Maria, Maria, ganske lik min mor. Stemmer du på henne hver lørdag? Jeg glemte å stemme første gangen, for da husket jeg ikke hvilket nummer hun hadde. Det er vanskelig å sjekke det. Jeg fikk ikke sett sendingen, for jeg var på jobb. Men andre lørdagen, og da hadde hun også gjort sånn her før hun gikk. Så da husket jeg at det var nummer 3 til 26-400. Hver eneste stemme teller, så bruk stemmeretten din. Har du lært deg sangen henne selv? Ikke alt utenat, nei. Noen linjer kan du? Jeg kan Maria, Maria, ganske lik min mor. Nei, det er veldig bra. Hold for meg det der. Ja, det er veldig bra.